Vi skal nå se på to typer sannsynlighetsmodeller. Og når vi skal sette opp en sannsynlighetsmodell, så er ikke det verre enn at vi setter opp sannsynligheten for alle utfallene vi kan ha i et forsøk. Altså sannsynligheten for å få det ene eller det andre utfallet for hele utfallsrommet. La oss ta utgangspunkt i eksempel vi startet med, nemlig myntkast. Da husker vi at sannsynligheten, det skriver vi med en P med en parentes, og så utfallet inni her sånn, sannsynligheten for å få utfallet mynt, når vi kaster en mynt, den var 0,5. Og 0,5 det fikk vi når vi hadde gjort veldig, veldig mange forsøk. Tilsvarende, sannsynligheten for å få utfallet kron, når vi kaster en mynt, den var også 0,5. 0,5 her sånn, det var jo den relative frekvensen når vi hadde gjort veldig mange forsøk. Når vi hadde gjort veldig mange forsøk, så ble den relative frekvensen sannsynligheten for å få det ene eller det andre. Hvis vi tar med sannsynlighetene for å få mynt eller kron, så er det de to eneste utfallene et myntkast kan gi. Enten får man mynt, eller så får man kron, og da skal de bli én når man legger disse sammen. Så hvis man legger sammen sannsynlighetene til alle utfallene i et forsøk, da får man én. Hvis i tillegg alle sannsynlighetene er like store, sånn som for eksempel et myntkast, så er det sannsynligheten for å få mynt 0,5, og sannsynligheten for å få kron 0,5. Hvis disse er like store, da kalles dette for en uniform sannsynlighetsmodell. Og det krever at alle sannsynlighetene er like store, da er den en uniform sannsynlighetsmodell. La oss se på en sannsynlighetsmodell til, og da kan vi se på terningkast. Og her kan vi på samme måte sette opp sannsynligheten for å få terningkast 1. Den er en sjettedel, fordi en terning har 6 sider, og det er like stor sannsynlighet for at den kommer på den ene som på den andre siden, så derfor er sannsynligheten for å få da 1 en sjettedel. Det samme får vi for terningkast 2. Det er like sannsynlig at vi får terningkast 2 som vi får terningkast 1. Det er også en sjettedel. Og tilsvarende for terningkast 3. Det er en sjettedel. Og terningkast 4. Det er også en sjettedel. Terningkast 5. Sannsynlighet. En sjettedel, og til slutt sannsynligheten for å få terningkast 6, det er også en sjettedel. Da ser vi, hvis vi summerer alle disse her sånn, så får vi 1. Her har vi 6 en sjettedeler, og 6 sjettedeler, det er til sammen 1. Denne sannsynlighetsmodellen her, den er også uniform, fordi alle sannsynlighetene i utfallsrommet, de er like store. Så det er kravet for at en sannsynlighetsmodell skal være uniform. Hvis en sannsynlighetsmodell ikke er uniform,
Da sannsynlighetene ikke like store. Og et eksempel på det, det kan være blodtype. Og mennesker, de er jo helt avhengige av å ha blod. Og vi har noen forskjellige blodtyper. Enten så er du født med blodtype 0. Eller så er du født med blodtype A. Du kan være født med blodtype B. Og du kan være født med blodtype AB. Så i alle mennesker, de har en av disse fire blodtypene her sånn. Denne sannsynlighetsmodellen, den er ikke uniform. Fordi den vanligste blodtypen, det er blodtype 0. Og det er det 40% av menneskene som har. Den nest vanligste, faktisk. Den vanligste, det er blodtype A. Det er det 48% av menneskene som har. Blodtype B, den er ganske uvanlig. Den er det bare 8% av menneskene som har. Og den mest uvanlige blodtypen, det er blodtypen AB. Og den er det bare 4% av menneskene som har. Og her ser vi at her er det ikke like stor sannsynlighet for de forskjellige utfallene. Her er det størst sannsynlighet for å ha blodtype A, litt mindre for blodtype 0, og veldig lite for blodtype B og AB. Siden disse ikke er like, da er denne modellen ikke uniform. Altså en ikke uniform sannsynlighetsmodell. Så det er måten man ser forskjell på disse på.